Hallo og velkommen tilbake til Spilt av Pilt og til mer Outlast. Så vi har fått ned denne nøkkelen som vi trenger. Jeg vet ikke... Gud og fader, det var ikke meningen. Ja, ja, vi får bare gå opp igjen nå. Vi skulle jo ned her, så... Men ja, sånn er nå det. Nå er jeg litt ivrig med den analoge stikken, så skal vi se her. Som sagt, vi fikk en nøkkel. Men... Jeg er ikke 100% klar over akkurat nå hva den nøkkel er til. Men vi finner vel ut av det. Jeg vil jo tro at den er her en eller annen plass. Synes han datt nå ned i en... Han datt ned i en skjut her en eller annen plass. Her har vi han. Hallo. For et sted å dø. Access the third floor. Ok. Så vi skal... tredje etasje, men hvordan kommer vi oss opp der da? Åh, det går ikke an å gå ut igjen der. Det var eneste veien ute. Ok, så da får vi... hallo. Hjerterytmen sa... Hjerterytmen hans gikk opp nå. Nei. Åh, Gud. Skap. Åh, Gud. Åh, Jesus. Jeg er done. Han kommer til å finne meg her. Fuck. Nei. Kom deg ut. Åh. Ok, sånn gikk det. Da vet jeg jo... Jeg er litt usikker på om det er inn der jeg skal. Jeg prøver. Nei, det var ikke der vi skal heller. Nei, kom jeg forbi. Gud, jeg vet ikke hvor jeg går nå. Dø. Nok en gang. Jesus. Leap of faith. Oh. Follow the blood. Et alter av en eller annen form. Så nå fant vi et batteri der. Så vi snart må bytte. Fall of the blood, ja. Her går det blodspor. Jeg kommer til å utforske dette her. Jeg vet ikke om jeg kanskje gjør en tabbe i å gjøre det. Ingen batterier. Nei. Hva?
Ja, dette ser jo innbydende ut. Hallo, mister. Hei. Leap of faith. Au. Å nei. Flipper ut. Gjemme seg under den der. Jeg tror ikke det kommer til å funke så veldig bra. Ah! Hallo! Hallo, hallo! Ok, nå er vi i ukjent farvann her. Jeg vet ikke hva som venter meg her nede. Ikke det at jeg egentlig vet hva som venter meg noe sted i dette spillet, fordi at jeg... som jeg har sagt i en tidligere episode, jeg husker bare deler av dette her. Det er rart med det når du... Når du gjenspiller spill du har gått igjennom før. Så har man en tendens til å huske enkelte ting, mens andre ting bare blir helt glemt. Ok, så må jeg opp da. Er det det som er kluet? Kommer ikke meg opp der. Interesting. Så her, ja. Fordi det var et batteri, kanskje. Ok, så vi skal bort der, da. You need a carpenter in here to fix that gaping hole in the floor. Follow the blood. Jeg må bare spytte ut snusen her. Sånn. Jeg tar det lite grann rolig akkurat sånn i dette området, for jeg vet ikke hva som kommer til å sprette ut. Å løpe rundt i et sånt spill som dette er generelt en dårlig idé, med mindre du vet hva som kommer til å skje. For plutselig så løper du inn i en eller annen tulling som vil ha deg død. Og så går det deretter. Åh, hallo. Nei, nei, nei. Nei, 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 bad ghost. Låst. Ok. Vi kan jo prøve å gå her, da. Men det var vel her vi kom fra. Så ikke ta feil. Eller kanskje ikke. Lie. Det er litt av et sacrificial altar, det der. I verden enda en sånn her shoot, så jeg kan ikke gå inn til den. Her var jo det ingenting, bortsett fra det da. Altaret, Follow the Blood, der peker de. Skal vi gå igjennom der. Vi skal inn der, men... Ok! Så vi er ikke inkludert i det lille partiet der inne, altså. Ok, hvis vi prøver å åpne den om litt. Jeg skal utforske litt her først. Jeg vet ikke om jeg burde gjøre dette. Det ser ikke ut som det er så veldig mye
se her. Ja, nå er det noe her. Jeg bruker jo batterien min på å finne nye, men... Ok, så nå har vi gått i en sirkel her, så da... Vi får se om vi kan komme oss inn der til de... Ok. Greit. Jeg vil ikke leke med dere. Bad feeling. Forhåpentligvis kommer han inn her, så vi kan gå rundt han. Pass oss rolig og gårde, og smell igjen døren! Måte å blokkere den på, nei. Leap of faith! Jeg er litt skjelvende nå. De er så ekkel i de to der at... Hva er det vår? Hallo? Der er han. Du gjør det jammen vanskelig for meg å finne deg, altså, når du stadig vekk flytter deg. Ok, så vi må vel ned her. Det går ikke an å gå inn der. Skal jeg hoppe over der, er det det som er meningen? Jeg tror det. Hvis det nå kommer jeg opp igjen da. Ja, se her, ja. Kom ned rundt der. Så jeg må, jeg må bortover her. Se hvor jeg går her. Ok, nok et leap of faith. Nei. Kameravann. Hallo. Nei. Kom deg opp der, da. Ok, vi må ha kamera. Nå er vi virkelig i deep shit her. Jeg ser ingenting. Ja. Så, ok, da må vi ned da. Inn der. Sånn kan det gå. En grunn til at det kalles en leap of faith. Man hopper i god tro. Spillet føles helt merkelig uten kamera. Det føles helt rart å ikke ha denne kamera. Ok,
Ok, da var han hjemmeplass. Hallo, Mr. Bob. Ok, han ble provosert av et eller annet nå. Vet ikke hva det er der for noe. Kjekt å ha til etterpå. Her var det mørkt. Jeg har en god idé hva som kommer til å skje borti her. Og det er ikke gode nyheter, dessverre. De har noe rene vann da, må jeg si. Det er noe. Ok, så... Må jeg ned? Ja, jeg må vel ned der. Ok, down we go. Det var rask sveip rundt her. Hallo. Jeg ser deg. Du trenger ikke leke hjem sammen med meg, jeg ser deg. Jeg har noe litt lyn å navigere etter. Ah! Ah! Oh, du jævla bastard. Oh god. Han tok meg bra, altså. Oh, gud og fader meg. Ok. Jeg avslutter denne episoden her. Da har jeg avsluttet med et pang. Så vi ses i neste episode. Da må vi ta for oss... Da begynner vi med et pang. Da må vi ta for oss det som kommer til å skje der. Jeg har en idé om hva det er. Så. Takk for at dere så på. Vi ses i neste episode. Sayonara. Åh, kameravenn! Hallo! Nei!